Du begynner å se konturen på en jævla digg hockeysveiser nå. Ja, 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 ja. Endelig, Ruben. Endelig kan vi bli kvitt det. Vet du hva? Jeg har ikke vasket hår i dag, bare på denne begivenheten. Jeg kjente det, det var skikkelig seit. Ser faktisk ut som du har på deg tupé akkurat nå, ser du det? Første gang Ruben hadde tannleie, så... Har du ikke vasket hår i dag? Ja, ser du, se. Det var meningen sånn dere kan gjøre sånn her. Ja, og svett og fettete hår du har. Det er fordi det er voksende. Det er fordi det er svett, du vet det. Men ja, så vil jeg bo litt. Ja. Ok. Ja. Men hvor skal du gjøre det? Det gir på faen deg. Så vi gjør det i senga di? Nei. Nei, da gir du ikke blanke faen. Busted! Han prøver! Prøver er kul, er ikke det greit? Har du tatt den av klimpen sin? Ja. Den har du med turbo! Se nå. Nei, hva vil turbo si? At det går fortere. Nei. Jeg vil ikke si det. Nei, men, nei, vent. Okay, det jeg vil lage er... Kan du gå på PC-en din, venn? Best 80s. Vi er tilbake til 80-tallet. Her. Er du klar, venn? Er du klar? Oh, fuck it. Man. Kanskje man. Oh, yeah. Ok. Hvorfor har ikke du spart skjegg, venn? Det er smude, som jeg har sett. Det kalles bart, ikke skjegg. Men du sparer jo skjegg og bart, da. Det har jo langt hår bak, da, så det går... Jeg tror vi skal jobbe for den her. Så det er egentlig sidene? Du skal ha kortet. Ja, men motivasjon. Og her er det ikke nær her, men han her er min gud. Vent da, jeg skal bare... Linjen i hvert fall, da. Ok, så har du noe... Jeg har ikke greid deg i håret, men da har du svettesår jeg har sett i min liv. Kan du liksom prøve å greie den bakover, sånn som han har det? Ja, det er litt for tynt hår, da. Nei, ja, men det kan fikkes. Det kalles Photoshop. Au, hva har du gjort her? Hva da? Det er voksne Sondre. Det er ikke voksen. Sa jeg ikke? Ja! Det der er ikke voksen. Det er bomskudd det der, men. Det ser vi. Det er bomskudd. Hva skal jeg si, men? Det er ikke noen framtid i det året der. Nå skal vi se på oss. Ja, nå gjør det her. Så jeg skal glemme deg. Skal du vaske meg da? Og jeg kan gjøre det inni dusjen igjen da. Inni dusjen? Ja, for da er det lettere for deg å rydde opp. Er det ikke bedre å gjøre det ute? Det er folk ute! Ja, men da tar du sånn tatt av vinden, ikke sant? Det blir bare fors. Vi hater mennesker. Vi lager, vet du hva? I dag, det her er velkommen til Ruben for ny sveis! Av frisør Dennis og konsulent Preben. Men jeg har alltid hatt... Men vi har jo saks også. Jeg kan klippe med saks. Men hva er greia med turbo? Det går fortere. Hva er greia med turbo? Det går fortere. Og du bruker mer bensin. Ja. Og han bruker bensin også. Og han bruker det nedentil. Har han firinger? Skal vi bare ta et lite sekund og liksom huske hvorfor Ruben har grodd håret nå? Ja! Greier vi 10.340 likes. Innen neste lørdagskos da. Så gror det håret tilbake. Okay. Ja, vi må sette en fast ramme her da. Jeg skal ikke klippe meg før 1. juli. Og det var grunnen! Å, det var kjempegøy! Prem, hva gjør du? Tenkte vi kunne... Paraply? Altså, vi er ikke en tradisjonell frisørsalong. Så vi skal liksom ha det oppi der da, så ja. Vi kan ta det med deg hjem. Ja, egentlig. Og så kan du lime det på kanten din. Å herregud, nå ser det ut som typisk 2005 size. Ja, med framover der da. Det er vel låneren som var på Paradise. Ja. Se på det der da. Han må bare ha mitt skyld. Hva er det med Ben i A1? Oi, se på det. Kan du dra det bakover? Jeg kan dra det bakover. Jeg er frisørene. Ja, dra min bakover, kom igjen. Jeg skal dra det bakover. Takk. Au. Han er overover. Du stamper jo plastikk inn i huden min. Ja, det går bra. Det går du hus. Nå nærmer det seg noe her. Du trenger vann for deg. Ja, kan ikke du bare... Du må ikke bare bruke den. Vet du hva? Tips, jeg har aldri drømt om å være frisør. Ja, kan du hente en stol, Preben? Han er litt høyere enn meg. Han er litt ork og stå sånn. Å, der ja! Der ja! Preben, du er lærling, da. Ja. Det er litt sånn vaske med deg. Jeg skal bare hente vann. Har du brukt saks, da? Ja, Preben, hvor er det så fettet at saksa sitter fast? Det er ikke fettete, det er voks. Det er jævla fett. Det er voksete. Ja. Voksete. Jeg tenkte i dag tidlig, når jeg gikk og vasket meg på badet, jeg tenkte jeg skulle ikke dusje, for det var vitsen ta masse sjampo og balsam i håret, hvis du skal bort uansett. Du trodde ikke om du hadde sånn der frisør-treatment, sånn at du får massasje ja. På bunnen og sånt. Ja, så jeg vasket bare liksom fra, ja, magen og ned. Se her da, du begynner å se konturen på en jævla digg hockeysveiser nå. Ja, ja, ja. Du begynner å lukte. Herregud. Det begynner å bli meget sexy her, men det kan jeg faktisk jobbe hardt med da. Åh, det blir deilig. Åh. Her er det vann! Ja! Sånn. Ikke på meg da. Rubens verste frisørtime. Jeg er lærlingen! Vi driver liksom med elektronikk her nå. Jeg vet ikke om det var helt nok, egentlig. Er du sikker? Ja, men! Åh! Oh.
kun er i smerte! Passe! Eller så rate den der som på hjelp. Det er Facebook i Norge. Minus review er også en review. Ja. Han PR, god PR. Dette er den beste lærlingen jobben jeg noen gang har hatt. Se, lær teknikk og følelse. Hva har du gjort her? Det er å jobbe med det da! Tar tid! Det er ikke hva han har gjort, det er hva han ikke har gjort. Så. Ok, vi skal prøve å swipe litt over der. Ja, da kan vi gjøre det. Her kommer papirmaskinen! Ja, det er klart. Ja. Og det her er den jentesveistrenden her nå. Det skinner på siden. Ja, det er nesten det det har blitt. Så hvis jeg gjør sånn her nå... Men ja, vi er ikke ferdige enda, fordi... Det viktigste hos en mann er da vikende. Så nå skal vi jobbe oss litt innover her. Men vi går på andre siden her, her må det også jobbes. Men jeg merker jo nå som jeg har fått, når du klipper kortere nå, at ja, du ser vikende veldig mye mer. Så... Sjavarven, det kommer til meg også snart. Jeg burde kanskje bare hatt langt hår. Ja, egentlig. Ja, men nå kommer kjemselig, da. Men er det der en frisørsaks? Eller er det bare noe du har funnet på bakken? Nei, det kom med et kit der sånn. Det er bare at det er sånn ekstra saks. Ruben er så lav. Han har investert i frisørting, så jeg slipper å gå til frisøren. Jeg fikk av mamma, faktisk. Jeg bare påpeker at når jeg har kamera her oppe, ser det ut som det er måne. Ruben har en low-key måne. Ja, det ser ut som det er måne. Det er en low-key måne vi samlet seg. Danner der, da. Det er ikke digg å være litt kort igjen her, da. Klipper ikke øret ditt! Nei, men jeg blir redd. Jeg vet jo ikke om jeg kan stole helt på det. Så vi vester seg litt på toppen her, må det være fint på toppen da. Nå klipper du bare sånn litt her og der, ikke? Nei, nei, jeg har en visjon! Jeg har en idé om hvordan min bror skal se ut! Åh, her ser du det hvite. Så Martine Lunde, jeg kom her og døm! Men det ser ikke ut som du... Det ser ikke ut som det! En maleri er ikke ferdig før siste strøk er dratt! Men hva? Og jeg er et hvitt maleri! Er ikke ferdig! Men vanligvis så ser du hvor malerien går enn i hvert fall. Det her er liksom vi går der vi... Det er som, det er, der vinden tar oss. Ja, der vinden tar oss, ikke sant? Vi bare føler oss fram. Ja, okay, kunst ja. Kommer til deg in the moment. Ja, ok, ja. Ikke sånn der planlagt følges... Følger du prikkene inn i bøkene? Du... Er det det du gjør hele livet ditt? Jeg? Jeg følger meg selv. Det er ikke frisørlæring, det er livslæring. Ja, filosofilæring. Frisør og livslæring. Se her, Ruben er egentlig... Se... Det er kunst. Han skal ha party on the top også, men ikke for mye. Det er business, men ja. Casual Friday on the top. Ja, og så er det party in the back, business in the front, ikke sant? Og så casual Friday on the middle. Ja, og her er det som helst. Her er det litt sånn... Der er det bare bum Thursday. Anarki. Anarki. Anarki on the sides. Nå ser du faktisk veldig profesjonell ut, Dennis. Jeg er proff. Du ikke har sett på alle de frisørene. Og så må du, når du ikke klipper det og så skal det vekk, så må du sånn klippe litt for å holde den i gang varm, ikke sant? Sånn, og så klipper du. Og så, sånn ja. Nå holder du den i varm i gang, du må jo. Det er derfor man kjører på tung gang, vet du. Ah! Nå har du sagt! Ja, det er derfor du må varme den. Sånn da. Det blir så deilig, men er, jeg ser at vi har problemer. Hvordan problemer? Hår eller meg? Du, håret ditt er vanskelig å jobbe med. Nei! Det er angrepsprut, jeg har det. Du skal skjønne det! Aggressiv frisør! Nå jobber jeg med detaljene her, nå er det månen bak. Har du forresten sett... Nå må ikke du dømme! Kunstverket er ikke ferdig! Altså, jeg har en liten frisørspir i meg da. Du har faktisk det. Men... Men den var jo da. Du trenger trening da. Jeg har faktisk puttet effort i nå, at det skal være litt, altså ish. Ja. Ish hockey size, eller har du gått helt vekk fra hockey size nå? Nei, hockey size er der. Men du kan tørke håret. Ok. Er du ferdig å bli? Nå er jeg ferdig. Så kan du hende vise den etterpå. Å, herregud, se på det da. Ja, det er det plakaten skal rydde opp da. Yay! Oh. Great Scott! Er det ferdig liksom? Jeg tror det. Au! Au! Det er ikke minst at du har dårlig hår! Nei, men du skal ikke... Nei! Nei! Jeg har akkurat vaskt tørka! Ja, men han skriker! Hvis han skriker, så må han få mer vann! Det er det jeg har lært! Jeg er med hunder som bjeffer! Nei, jeg skal ikke... Drag som reven! Ja, men tørke, ikke skrik med noen venner, mann! Ja, nå må du holde det inn i hjemme. Skal jeg gi deg et kamp-trikk, Dennis? Nå skal jeg holde kammen varm. Nei. Det ser ikke noe bra ut. Sikker? Ja. Jeg er helt sikker. Og så får bøyen der. Okay. Du må ta hele for bøyen. Ja, jeg ga opp. Ok, vi må ha en voks. Nå, det var den lyden. Kammer du voksen? Ja. Vokser du kammen, mener jeg? Jeg er voksen. Ok. Det blir konsentrert. Det gjør det. Du har en sånn hvit flekk fra før, altså vi må liksom... Nei, altså det funker her. Per mye. Tips og triks til hvordan steile hår. Da er det business in the front. Anarki on the sides. Og så er det som bare... Oi, det var litt mye hvitt der, men det... Med sveisen her, så blir det mye hvitt overalt, liksom. Her er det da hentesveis
over månen. Sånn, det går bra, Ruben. Du har ikke vondt nå, eller noe sant? Nei, det blir helt fint nå. Jeg har det veldig bra, og jeg er veldig glad i deg, Ruben. Preben? Ikke smut på meg. Jeg tror vi gjør, hva synes praktikanten? Er det kunst? Å, herregud. Ja, det er noe i hvert fall. Ruben har definitivt forandret seg. Skal jeg se med skjulespillet? Ja. Jeg synes det er litt gul, da. Hvorfor skal du... Er det ikke bare røft? Du må få tørke deg litt. Jeg har liksom... Jeg har litt sånn spike i 90-tall-size. Og så har jeg også denne A1-siden-krøllen jeg er sånn. Men ikke her. Vi går litt bak. Og så er det litt sånn 70-80-tall-hockey-size, hva den er for noe. Ja, jeg synes det er hockey der, ja. Men jeg må se, jeg må faktisk google litt. Bare se om jeg mekker bedre hockey-size. Hvis dere skinner opp sånn, så har dere en sånn dot på toppen og langt hår bak. Hvis du vil prøve det? Ja. Ok, så det vi gjør nå er at vi nå... Ruben vil snarere opp enda mer. Dette her var noe fra månen, når det lyser. Nå er det varulven, og det handler om å skjule månen. Og måten man gjør det er at du må putte fokuset, så kan du ikke bare skinne deg, eller klippe deg kort, eller gå med caps. Det handler om å distrahere seeren. Og da er det da med hockey-sveis, spikes, og da samfører det med en fantastisk vakker måne. Og da er det riktig å bruke turbo-knappen. Er det gud nå, da? Jo. Er det ikke bra nå? Du ser helt jævlig ut, men. Det er litt mulig, det er litt sånn... Det er sånn... Skamlig. Langt... Land stil! Den her også? Nei, det var... Det er noen surprises. Nå er det party in the front. Business in the back. Og resten, det snakker ikke vi om. Nei, det er ingen masse navn. Og ikke bare det, Ruben har også... Den vise zonen. Nei, men vær så god! Det blir Reverse Hockey. Tusen takk. Hvis jeg ser en eller annen av dere som ser på det her, gjør den sveisen der, vi får for like. En like. En like. Bare en. Det er veldig deilig at jeg er kunde da, fordi da kan jeg egentlig bare reise meg opp og si tusen takk for klippen, og det var veldig hyggelig. Nå ser det egentlig bare litt sånn rar ut når det var sånn. Og så bare, hva faen? Ryd på det da. Det var litt effektivt. Ja, jeg vet. Jeg kommer sikkert på noe bedre etter hvert. Takk for at du så på! Hvis du har lyst til å se flere videoer, så kan du trykke her. Og hvis du ikke har abonnert deg nå, så har jeg sett veldig pris på om du gjorde det. Abonner-knappen der! Og hvis du har lyst til å gjøre flere, så er det koselige ting. Kommenter gjerne under. Ha det! Ja! Det er det, ja!